Ja, da skal det dreie seg om velferdsstaten, og en veldig enkel definisjon er å si at staten tilbyr universelle velferdstjenester innen trygd og helse. At de er universelle betyr at hvem som helst har tilgang på dem, uansett om du skulle ha penger fra før av, altså. Fellesskapet utgjør et spleiselag, og man betaler jo inn til felleskassa, til statskassa, når eller om man kan, så alle kan ha økonomisk trygghet. Det er egentlig det det går ut på. Folketrygden, det er et fond egentlig, som gjør at, som er en type forsikringsordning med alle statsborgere, alle i Norge egentlig, som medlem, som er finansiert gjennom skatt. Og Norges velferdsstat med folketrygdloven er faktisk eldre enn olja. Så ikke tro at det er kun fordi Norge har stor oljerikdom at vi har en gunstig velferdsstat. Det er mange land i verden som har velferdsstater uten å være så på langt nær så rike som Norge, så det er ikke noen enkel sammenheng der. Folketrygdloven er fra 1966, og olje i Nordsjøen ble oppdaget i 69 for øvrig. NAV, som står for ny arbeids- og velferdsformidling eller noe slikt, er under Arbeids- og sosialdepartementet og er ansvarlig for velferdsoverføringene, eller trygdeoverføringene i Norge. Det offentlige helsevesenet er delt inn i primær- og spesialisthelsetjenestene. Primærhelsetjenestene er under kommunen, mens spesialisthelsetjenestene er sykehusene som er statlige, og det er helse- og omsorgsdepartementet som tar hånd om det. De ulike trygdeordningene her da, vi starter fra barnsben av med barnetrygd. Dette er en trygdeoverføring som går til absolutt alle mennesker med barn under 18 år i Norge. Den er ikke så stor, men dette er som et insentiv til å få barn i hvert fall. Kontantstøtte, det er noe som gis til foreldre som har barn som ikke er i barnehage. Høres litt rart ut altså, men det er kanskje egentlig den mest kontroversielle av disse trygdeoverføringene, som jeg vet ikke hvor lenge vil vare, men gjelder altså de foreldrene som eventuelt er hjemme med barna og ikke har noen grunn til å ha barnehage. Foreldrepenger, det er en veldig gunstig ordning, fordi det er 47 uker betalt foreldrepermisjon fra jobben. Altså at hvis man får barn og er i jobb, så kan man få fri fra jobben. Det er foreldrepermisjon, 47 uker betalt av folketrygden, men av de 47 så skal 12 uker være valgfri fedrepermisjon som de kan velge å ta eller ikke. Hvis de ikke tar det, altså, så må du trekke fra 12 fra de 47 som er til mødrene. Sosialhjelp vil si, i motsetning til å være universell, det er mer behovsprøvd, kortsiktig hjelp. Mennesker som virkelig sliter kan få noe ekstra hjelp der. Dagpenger, det er arbeidsledighetstrygd. Hvis man ikke har jobb, så får man arbeidsledighetstrygd. Sykepenger, det er en rett man har, med full lønn betalt av folketrygden ved sykefravær, sånn at du ikke taper penger på så ikke skulle være på jobb fordi du er syk. Uførepensjon, det vil si at mennesker med minst 50% nedsatt arbeidsevne, som ikke kan jobbe fulltid, kanskje ikke jobbe i det hele tatt, får trygd for det. Det gjelder faktisk 10% av nordmenn som har minst 50% nedsatt arbeidsevne, altså. Alderspensjon, selvfølgelig, for de som pensjonerer seg når de er gamle. Og det vil si man har en minstepensjon for de som aldri har jobbet og betalt inn i systemet. Og så får man et tillegg på toppen av det, avhengig av hvor mye man har betalt inn i folketrygden med et liv med jobb bak seg. Og selvfølgelig så er det nå bostøtte som blir styrt av kommunene med kommunal bolig og slikt. Det er behovsprøvd da.
Det offentlige helsevesenet nå, velferdsstaten, inkluderer rett til medisinsk hjelp mot en liten egenandel ved sykehusbesøk. Man har primærhelsetjenesten, som jeg har nevnt. Det i kommunene med legevakt, fastleger, også hjemmesykepleie og sykehjem, altså gamlehjem, aldershjem. Men spesialisthelsetjenesten, det de fire helseforetakene som de foreløpig delt inn i Norge, som administrerer sykehusene og ambulansetjenesten altså knyttet til dem. Ja, ambulansetjenesten altså. Alternativet til et offentlig helsevesen er jo bruk av privat helseforsikring med private sykehus, og da det selvfølgelig antageligvis en større egenandel. Det virker sånn for meg i hvert fall, at man betaler penger for å ha helseforsikring, men om man først blir nødt til å bruke det, så må man betale en egenandel i tillegg til det. Alle disse her er eksempler på helseforsikringskort hentet fra Australia faktisk. Til tross for at Australia har et offentlig helsevesen, så er det mange mennesker der som bruker privat helseforsikring og betaler for det. Storbritannias NHS, National Health Service, var faktisk det første ordentlige offentlige helsevesen i verden i 1948, mens USA er egentlig fremst i den vestlige verden på å ikke ha det de kaller universal healthcare. Der er liksom det private som gjelder, med et unntak faktisk, da, det Medicare, som et universal healthcare kun for mennesker over 65. Og så igjen så tror jeg det veldig store egenandeler. Og så, dette her, offentlig skolevesen er litt sånn på siden, vil mange mene, av velferdsstaten. At det ikke ligger i ordet velferd, som er liksom mer på de som trenger hjelp, medisinsk og økonomisk, og dessuten så er offentlig utdanning eldre enn velferdsstaten, men jeg synes den kan forbindes med det, og ikke minst at det fortjener å bli nevnt, for det jo som en enorm en rettighet som, altså et tilbud som blir brukt i enormt stor grad i Norge selvfølgelig. Norge har offentlig utdanning som gratis for alle brukere på barneskole, ungdomsskole og videregående nivå. Universitets- og høyskolenivået er nesten gratis, det veldig liten studentavgift som man må betale, og dessuten så har man jo Lånekassen som gir veldig gunstige lån som dekker bo- og matutgifter for studenter. Man får også stipend fra Statens Lånekasse når man fullfører utdanningen sin, altså tar eksamener og ikke stryker, så det er veldig gode tilstander altså for studenter i Norge. Lånekassen forresten er under Kunnskapsdepartementet. Litt om velferdsstatens historikk som bør nevnes, at den forbindes med arbeiderbevegelsen og det nye klassesamfunnet etter den industrielle revolusjonen. Og faktisk den første offentlige trygden, den dukte opp i Tyskland i 1883, og gjaldt nettopp kun industriarbeidere, og det henger sammen med at de var mer utsatt for arbeidsulykker og slike ting, sånn at de skulle få noe trygd. Det var egentlig noe som, det var en konservativ statsminister som gjorde det egentlig for å ødelegge for sosialistene at de skulle bli mindre populære, men i hvert fall. Før den industrielle revolusjonen så var det jo nemlig sånn at det gamle og uføre bare måtte få hjelp fra privatpersoner i egen familie, bygd eller av kirken, altså se for deg et sånn mer samfunn med landsbyer omkring i Europa. Du har ikke de, for å sammenligne da, i industribyene, der finner man slum og med mange, mange urbane fattige som da ikke kunne regne med hjelp fra noen. Det er det vi ser i storbyer i mange land som ikke er like rike da, som Vesten. Velferdsstaten ble vanligere i årene etter 2. verdenskrig særlig, men også gradvis utbygd før det. NHS, som jeg nevnte, National Health Service i Storbritannia, ble startet under en Labour-regjering i 1948.
perspektiver til slutt her, at velferdsstaten dreier seg om universelle trygdeordninger som ikke behovsprøvd, altså det noen ordninger som også behovsprøvd I tillegg, men de store universelle. Som jeg håper du skjønner da, at med arbeidsledighetstrygd for eksempel, det ikke sånn at hvis du har en del penger I banken, så sier de at du får ikke lov til å få trygd, at du får bare bruke de pengene, eller hvis du har noen slektinger, at du skal bare bli bedt om å skaffe penger fra dem, at det helt irrelevant. Alle har krav på disse trygdeoverføringene når de ikke har jobb, eller uføre, eller gamle, og så videre. Den nordiske modellen som et uttrykk, det blir brukt om nettopp de nordiske landenes veldig sterke velferdsstater, at disse landene I Norden veldig kjent internasjonalt for generøse velferdsstater. Dette her handler egentlig om prioritering ved omfordeling av godene, så jeg kalte det akkurat generøse velferdsstater, men det handler jo om prioritering, hva det man ønsker å bruke skattepenger på, og så kan man si at det helt rettferdig hvis man betaler penger inn I systemet. Man betaler penger inn I systemet når og man kan, da må man selvfølgelig fortjene å få noe ut fra det. Ulike land kan også prioritere litt ulike velferdsgoder, sånn som nå som har dukket opp noen ganger I mediene, at I Sverige så får skolebarn varm mat, men det gjør det ikke I Norge, og I Norge så ville det vært for dyrt. Det høres litt rart ut, men det bare at de prioriterer litt annerledes, sånn at de har, I Norge sikkert bedre da på noe annet, å bruke penger på litt andre ting, og har valgt også å la barna dra på skole med niste da. De største velferdsutgiftene I Norge for øvrig alderspensjon, først og fremst helt desidert, det ikke så rart, og dernest uføretrygd, og så sykepenger, så arbeidsledighetstrygd ikke så dyrt I det hele tatt. Og som vi ser, dette her fra et litt eldre statsbudsjett, at sosial beskyttelse, som inkluderer alle velferdsutgiftene, står som den desidert største utgiftsposten, 40% av budsjettet, 13% nesten til utdanning. Og unnskyld, helse utenfor. Helse, det var også nesten 17% der. Eldrebølgen jo det som også står for de store utgiftene til alderspensjon, innebærer jo nettopp økte utgifter også til helse når de skal på sykehjem og sykehus. Ja, det var alt. Tusen takk for at du fulgte med.